Dette anlegget her koster mer enn huset det står i. Hvordan det låter, skal du snart få vite. Husk at du må abonnere og trykke like hvis du vil ha flere videoer som dette. Lars Martin, dette er svære greier. Ja, det har kanskje vokst litt. Du er ikke første som har sagt det. 7 kvadratmeter av stua. Ja. Det er det jeg har fått brukt som argument. Da. Det er jo 65 kvadrat, så det er jo ikke store plassen det tar sånn prosentmessig. Men det er i hvert fall det jeg sier til kona. Hvordan har du fått dette forbi kona? Nei, det er smøring det. Det har kostet litt det også. Nei da. Hun er tålmodig da, og forståelsesfull, for at jeg er jo interessert i hi-fi. Og hun har akseptert det. Hun har jo selvfølgelig kommentarer, og hun elsker jo ikke, men hun aksepterer for å glede meg. Så det er hyggelig. Vi kan jo begynne med subben her. Det er nyinnkjøpt. Jeg gikk opp fra Phantomen til Gotham V2. Doble 13,5 tommere med 4.500 klasse D-watt. Som jeg har jobbet og integrert så godt jeg kan. Men disse subbene har et stort problem. Hva da? Nei, det er et stort diskusjonstema da. Men det er klasse D. Og jeg mener jo at når jeg kobler disse på samme kurs som strømmen på anlegget, så skaper det en hardhet i lyden da. Altså det oppstår støy i strømmen som påvirker komponentene i anlegget ellers. Så når jeg har egen kurs på dette, jeg har jo faktisk subbene er jo rundt 400, men jeg har vel 500 000 i tilbehør på dette, i form av strøm og kabler til kun subbene. Og det, ja, jeg mener det hører forskjell. Men strøm og kabler, veldig omdiskutert. Hva er det gjør med lyden? Nei, jeg mener at også hvis du er interessert i å ha et oppløst anlegg, da, som vi skal ha frem detaljene uten at det er forvrengt, så er det renhet i hele veien fra sikringsskapet. Støy skal vekk. Her er det strømrens for flere 100 000. Ja, det var pent sagt. Nei. Ja, det er ekstremt fokus, sikkert litt mer enn normalen, og de fleste har ikke troa, men jeg har troa. Altså, den veier 45 kilo. Det er ikke så lett å få en strømforsyning på 45 kilo innen forforsterker. Og da mener jeg at det må eksterne komponenter til da, som gjør jobben godt nok. Du har jo ikke bare én her borte, du har 2. Og det er ikke det eneste. Nei da, det står vel en Genesis til bak i kroken her. Og så har jeg vel 4 isovolter og en sånn mosaikk ute på teknisk rom. Det må jo ha ren strøm til ruter nå. Hva er den verste diskusjonen du har hatt på sentralen angående dette? Nei, det er mange. Vi har glemt. Men det er jo ganske heftig, ja. Og det skjønner jeg. For det er jo ikke mer hvis jeg går 6 år tilbake, så er jeg det største motstanderen selv, jeg liksom. At hvem som tulling er som sitter og hører på musikk om natta og snur stikkontakter. Men nå er jeg der selv, og det var, ja, det er jeg blitt overtalt. Jeg fikk et industrifilter da, på 40 kilo som hang oppe i veggen her. Og jeg ble møkka lei for det ødela veggen min, og jeg kastet det ut. Men det gikk kanskje 3 dager før jeg skjønte at, vet du hva, det skal jeg prøve igjen. Og jeg satte de, og det er jo små marginer da, ikke? Når det kommer opp til 80%, der kommer du lett. Men gå fra 90 til 100, øke de prosentene der er vanskelig. Og da mener jeg at det strømrens må til da. Og så har vi disse høyttalerne her. Hva er det for noe? Det er Audiovektor R11. Det er referansemodellen til Audiovektor. Den største. Det er vel 4,5 veis, hvis jeg husker rett. Så det har jo 2 bånddiskanter, og så har det jo ren mellomtone, og den spiller vel mellomtone og bass. Og så har du en rekke med 5,5 tommere bak, da. 8 5,5 tommere, hele 5,25 er det vel, som tar for seg bånd. Grunnen til at jeg kjøpte disse, er at de var små nok. For det er ganske kompakt, samtidig så har man jo veldig mye høyttaler på et lite område. I og med at jeg har klart å plassere bassrekka i bakkant. Jeg synes han er snerten. Dette er ikke billig. Hva er dyrest, huset eller anlegget? Nei, nå er det noen nye produkter på vei da. Og da er nok anlegget dyrast. Nei, jeg bygde huset selv. Og da hadde jeg penger til overs da.
Og da ble det anlegg som min lidenskap. Man vet aldri hvor lenge man lever, og da det jo kjipt hvis det for sent. Jeg rakk det. CD-spiller litt gammeldags, eller? Ja, det steinalderteknologi. Men det faktisk det beste formatet. Men helt ærlig så bruker jeg ikke CD-spiller. Grunnen til at jeg kjøpte den, det var faktisk for å bruke DAC-en. Men det også veldig diskutert at digitalt digitalt, men CD foreløpig det beste mediumet. Så lenge jeg på digitalt da. Du har jo påkostet streaming også, Melco. Hva var det med Melco som gjorde at du valgte det? Ja, det var øra. Jeg har hatt Aurender, alle de store markedsførte produktene, Aurender og Lumin og alle de der, men det var ikke nærheten av det gamle oppsettet jeg hadde av streameren, som var litt sånn selvgjort, altså en nuke inn i en vifteløs båt. Jeg satt i denne, og det var eneste gangen jeg har fått løft da, fra det jeg hadde tidligere. Så kommer vi til storebror. Ja, det en klasse A, som jeg ramlet på. Jeg mobbet de andre først for å ha klasse A, for jeg hadde jo klasse D. Det var jo Rolls-Royce det. Hvorfor skal man ha noen sånne beist i stua? Men så fikk jeg en sånn essens inn her, og da kunne det ikke sammenlignes med de klasse D jeg hadde. Men dette ikke essens? Neida, det begynte med en essens, og da det gikk vel 14 dager før jeg skjønte at jeg var mer power. Så da var det ringe Øystein og få seg en Mephisto. Og det Øystein fra Oslo Hifi-senter, hvis folk lurte. Men hva det som så spesielt ved klasse A? Jeg har alltid lurt på hva spiller riktig. Men spiller riktig det forbundet med at det litt sånn hardt og slitsomt å høre på. Men det ikke det som spiller riktig. Når du hører at et anlegg spiller riktig, da hører du det. Og det den gjør, at den har jo ekstrem power i båndet, så han spiller så veldig lineært. Han får med seg hele frekvensregistret. En ting jo en måling på en sveip, men dette hører at du har musikk. Da. Du har fra bånd til topp. Det synes jeg den gjør bra. Du har selvfølgelig matchende forforsterkere også. Hva heter denne her? Det Pandora. Gryphon Pandora. Så den gikk jeg vel egentlig rett på, for de har et hakk under. Men så anbefalte på det sterkeste, han Gryphon selvfølgelig, å kjøpe Pandora. Det stappa fullt bak her også. Ja, det litt flaut å filme bak her, for det litt kaos. For det 3 nye kurser på vei, og da skal du ta et ordentlig røsk her. Men det Vanta-kabler hele veien da. Gryphon Vanta. Jeg testet en først, og da var jeg solgt. Det en solid core som sølvbelagt, og da mener jeg at man får alle egenskaper. Jeg har god erfaring med solid core fra før, men det manglet litt i toppen. Men det sølvlaget på, så har du full pott. Det blir klart som krystall. Det betyr vel at du har hatt masse andre kabler innom også. Hva har du hatt? Ja, vet du hva? Det så mye at jeg har nesten ikke kontrollen. For at jeg har kjøpt og returnert, og med avtalen med å returnere. Da. Og jeg har prøvd. Men det alt liksom Noros, Kimber, Wireworld. Og så det masse hjemmelag. Da. Vi har kjøpt alle kablene som finner på elektroimportøren. På subwooferne her så har du noen enorme dempeføtter. Hva det for noe? Det ISO-akustikk sine. Som jeg har testet like mye demping som jeg har testet kabler. Med støpe blye, som tilsvarende vekt av komponenter. Og masse gummi og alt mulig slag innen demping. Men ISO-akustikk, de løste problemet. Du hører at det var i klasse fra det beste jeg hadde klart å komme til fra før. Så det ekstremt bra produkter. R11 har et eget dempesystem, så der ble det også mismatch med ISO-akustikk. Så det kun basserne, og så har jeg under på stereobenken. Den her veier jo, det jo Korean, så den veier 250 kilo seg selv. Så det vel, jeg tror faktisk det over et tonn her, med hifi. Tåler gulvet dette? Ja, det selvbygd, altså. Så du har bygget det til å tåle et tonn? Ja da, jeg har 10 cm betong her. Så det står trygt. Når man har fått en sånn forsterker i huset, da man vel ferdig? Ja, jeg håper jo det da. Jeg har jo jobbet, og jeg har jo nytt musikk her i hvert fall 3 uker nå. Helt til det kom noen nyheter fra Gryphon. Og da var jeg solgt. Det var lansering på fredagen, og jeg kjøpte på lørdag. Så nå kommer en Commander og Apex inn her da. Den nye effektforsterkeren, det noen ekstreme saker. Hvor mye veier den? Den veier litt over 200 kilo, 203 kilo. Og så det vel klasse A da, 2 ganger 210 watt. Den skal funke. Blir du noensinne ferdig?
Jeg var jo egentlig ferdig da, men som sagt. Men jeg tror jo, håper kanskje at det bør hjelpe noe med de nye fra... Jeg håper ikke Gryfon kommer med noen oppgraderinger på 10 år. Jeg trodde dyr haifrue var tull. Men når jeg fikk en Gryfon inn her, så skjønte jeg at ok, du kan faktisk få lyd for pengene. Hvordan låt egentlig dette anlegget? Jo, det låter så bra at Sigurd på 1 år tramper takten etter det. Og det er ikke han den eneste som gjør. Det måtte jeg også gjøre. Eksplosiv dynamikk og stemmer som jeg aldri har hørt før. Det er rett og slett så naturlig at du føler at vokalisten er der. Så strømrens, som koster flere 100 000, det virker faktisk. Det rydder opp i lydbildet. Tro det eller ei. Selvfølgelig er det sånn at man ikke kan spille like høyt som på en rockekonsert når man er i en vanlig stue. Men ellers er det ekstremt lite å trekke på dette anlegget. Mer om hvordan det låt får du vite i magasinet til Stereo Plus. Der får du også et helt intervju med eieren. Husk å trykke like og abonner på vår kanal.